ringvirkninger og konsekvenser for resten av eurozonen. For når bankkundene rundt omkring i eurozonen tror at de har en garanti opp til 100 000 euro, så er det da altså ikke slik. For at den skal gjelde, og for at den skal være helt universell, så må eurozonen godta denne bankunionen som det har vært snakket om nå. Altså, utkastet er klart, men vi har hørt det, eller ser det at vicesentralbanksjefen i sentralbanken i eurozonen, i Europa, han hadde en forelesning på Duisburg School of Finance i Amsterdam i september i fjor, og der gikk han nettopp inn på dette her med denne bankgarantien. Og han sa det at det er viktig for tilliten og bla bla bla, men det er andre ting som er viktigere for å få på plass denne felles europeiske bankunionen. Slik at det er ikke sikkert at denne 100 000 euro-garantien er veldig viktig. Og bankunions, eller utkastet til det forslaget, det er i hvert fall ikke vedtatt enda. Slik at det er ingen slik garanti. Det er garanti kanskje i de enkelte landene, men den er forskjellig. Den er ikke universell. Og når vi ser da hvordan finansministeren nå overkjører en garanti på Kypros, så kan man jo risikere at det samme kan skje i et annet land senere, når det kanskje kommer en ny forespørsel om redningspakke. Det er ikke sikkert at det er over i Spania enda, det er ikke sikkert at det er over i Italia enda. Og vi vet at det er østeuropeiske land som nå skal gjennom kanskje en tilsvarende situasjon som det Kypros er i, slik at dette her er ikke løst på noen måte enda. Og dette her er nødt til å adressere. Så nå fikk vi også like før sendingen vite at bankene på Kypros åpner heller ikke i morgen. Nå kommer de til å holde stengt til tirsdag. Ja. Det, hvis de hadde åpnet i morgen, så hadde de antageligvis vært en enormt dårlig løsning. Alle vet hva som hadde skjedd. Ja, og da tør de ikke åpne, for de har ikke en løsning. Og den eneste løsningen jeg slik ser at de må komme med, den eneste løsningen som kan hindre det, det er en garanti på at pengene til kundene er sikre. Alt annet vil føre til at pengene raser ut av Kypros og over i andre tilsynelatende mer sikre europeiske banker. Og det kan de ikke tillate. Det spørs om ikke folk hadde vært litt nervøse for det. Det er en helt ekstremt og uavklart situasjon. Altså, du sitter med et problem som må løses. Og det er klart, de kan vel knapt nok åpne bankene før de kommer med en løsning på bordet på at dette skal vi gjøre, sånn skal vi redde bankene. Kan ikke eller ikke? Nei, man kan ikke gjøre det. Og så kan vi si at okay, dette her er jo egentlig ikke noe stort problem. Man kunne bare sagt at ja, det er liksom bankene, eller innskyternes penger er sikre. Vi vil etterleve den garantien som tross alt den kypriotiske sentralbanken har gått ut med. Da hadde det sett helt annerledes ut, men det hadde de altså ikke gjort. Da hadde man skapt den usikkerheten, og det er politikerne som har skapt den usikkerheten. Og det må de da rydde opp i. Ja. Men, her hjemme så har vi et par andre nyheter som har vært mer i fokus. REC. Der er det brannsalg i dag. Ja, brannsalg var vel kanskje i hvert fall et Orkla har i hvert fall I forhold til inngangskursen så kan man vel kalle det for det. Ja. Orkla hadde i hvert fall en sånn TRS-avtale på 200 millioner aksjer, tror jeg det var. Tilsvarende omtrent 5% av det av aksjeutstående, eller i underkant av en tredjedel, tror jeg, av det som Orkla sitter med. Og det fant de ut at nei, nå har aksjekursen steget så mye at nå taper vi bare 100 millioner i stedet for 200 millioner, så da tar vi det tapet. Og det kostet da en del, og når aksjekursen i går var opp mot 1,50, så måtte de da ned på 1,25 for å få hivet ut disse her 200 millioner aksjene. Men hva som da skjer med de resterende 400-500 millioner aksjene de har, det er jo ikke godt å vite, men den her ligger jo da fremdeles her som en usikkerhet, for Orkla har sagt at vi skal ut på et eller annet tidspunkt. Ikke at de skal da selge 500-600 millioner aksjer til. Ja, så det sitter jo en svær selger der, og de har mer, og det skal ut. Men, ja, og det fører da til at REC faller en sånn 7-8% i dag. Så det er en god forklaring på det. Ja. Ellers så Storebrand, de selger SPP Liv pensjonstjenest AB til KPA, og det styrker i hvert fall da solvensposisjonen, sånn at det gir reduserte kapitalkrav, sier Storebrand, og da får vi jo tro på det. Nå kom det en annen nyhet også, da, like før sending, og det var at Standard & Poor har nedgradert nå Storebrand og Storebrand Bank til med negative utsikter. Slik at det heller var jo ikke noe god nyhet, men vi ser at aksjekursene faller foreløpig bare 1%. Ellers, ja, vi kan også nevne Norwegian. Ja. Den er jo ikke heller veldig mye ned i dag, men den har jo korrigert jevnt og trutt nedover nå. Men der kommer jo en ny morsom nyhet i dag, og det er at Bjørn Kjos sier at han vurderer å kjøpe enda flere Dreamlinere. Dette er jo de flyene nå som står på bakken og som ingen har lov å fly med, men han kan tenke seg å kjøpe flere større Dreamlinere. Det er en som heter 787-8, som han har bestilt 3-4 stykker av, tror jeg.
Og så er det en som heter 7879 og en som heter 7810. Og det er da den litt større utgaven som han nå vurderer å kjøpe et antall av. Hvor mange det vet vi ikke, men i hvert fall det vurderer han. Mens den aller største, den tror han ikke på, for der blir rekkevidden for liten. Men det er i hvert fall litt morsomt. Men aksjen den faller da også, jeg tror det et par prosent i dag også. Eller hvis du ser på de store, tunge aksjene, så er det et overvekt av aksjer som faller. En 7-8 aksjer som faller, stiger, mens da en 17-18 aksjer faller, slik at det er en overvekt av aksjer som er ned. Ja, det var ned drøy 0,2% når vi startet sendingen her i sted. Så vi kan jo se på vinner- og taperlisten om det har endret seg markant i toppen her, før du ser på det tekniske bildet. Av oljeprisen da, kanskje?